Hei, jeg heter Nina. Dette er mitt syrom. Velkommen til Ninas syrom. I dag skal vi sy sikksakk, vi skal kaste over, og vi skal snakke om trådspenning når vi syr med sikksakk. Da skal vi snakke om sikksakk. Sikksakk er den enkleste formen for elastisk søm som alle symaskiner har. Og det er fordi at når stinget går fra side til side, så betyr det at det er såpass mye tråd på en sånn måte at hvis du drar i det da, så kan du faktisk dra litt grann i stoffet ditt uten at det rakner. Så det er den enkleste måten å sy fast og sy sammen stoffer med stretch i. Men det er også veldig mye annet gøy vi gjør med sikksakk. Det kan brukes til dekorsømmer, og vi bruker det til noe vi kaller å kaste over. Det er altså når vi har sydd sammen to stoffer. Det gjør vi jo rette mot rette, som regel. Når vi har sydd sammen sømmen, så syr vi sikksakk på utsiden, og det er rett og slett for å hindre at det skal frynse seg. Og det er helt typisk sånn som en gjør både på klesplagg og på andre steder hvor sømmen vil være synlig. På min maskin så må jeg vri hakket mitt til sikksakk. Jeg har stinglengden her, og jeg har bredden her. Og det jeg vil anbefale deg å gjøre, det er å ta en prøvelapp, og så prøve det frem. Så nå setter jeg min stingbredde på maks, og så setter jeg stinglengden på 3. Da får jeg en ganske stor og bred sikksakk. Jeg setter stinglengden på 2,5, og så setter jeg stingbredden på 3. For en annen sikksakk. Jeg setter stinglengden på 1,5, og så kan jeg egentlig beholde stingbredden på 3. Ja, bare for å vise, så vil jeg ha full bredde, og så vil jeg enda tettere sting. En sånn type søm kan brukes til å applikere og så sy faste motiver på andre stoff. Så det er veldig mange alternativer med en sikksakk. Jeg anbefaler deg at du syr deg en sånn prøvelapp, og sy gjerne på et hvitt stoff med en farget tråd, og så kan du faktisk bare skrive på med en tusj eller blyant hvilke innstillinger du har hatt på lengde og bredde. Og da kan du lime den lappen fast inn i syboken din. Under teknikker. Da skal jeg vise hvordan jeg syr sammen og kaster over. Da begynner jeg alltid med en rett søm. Så da skal jeg stille, og det er så lett å glemme å stille på sømmen når du har gått fra ene til andre. Jeg må stille sømmen tilbake til rett søm. Jeg må sette stinglengden på 2,5, og jeg setter bredden på 0. Jeg fester litt. Og jeg syr sammen, sånn. Sånn. Nå skal jeg kaste over. Det betyr at jeg skal sy sikksakk med ett sting på innsiden av stoffen og ett sting på utsiden. Og det er ikke kritisk om det ikke kommer på utsiden, men hvis jeg klarer å få det på utsiden, så hindrer jeg rakning mere. Jeg hindrer rakning uansett, men det er bare det at hvis det er noen tråder da som ikke er fanget opp av det stinget som går på utsiden, så vil de kunne rakne.
Da pleier jeg å ha stinglengde på 2,5 og bredde på 4. Og jeg må velge sikksakk, og jeg fester også her. Da har vi sett på sikksakk, vi har sett på stinglengde, vi har sett på bredde, og vi har snakket om å kaste over. Ved hjelp av at du nå har lært både rett søm og sikksakk, så har du lært egentlig det du trenger for å sy 95% av alle prosjekt. Det vil jeg nesten våge å påstå. Du kan sy nesten alt med rett søm og sikksakk. Så nå er du godt rustet til å gå videre. Og de neste filmene nå blir noen små prosjekter hvor vi skal bruke disse teknikkene. Jeg håper du vil fortsette å følge med på bloggen min, på Facebook eller på YouTube. Gjerne hashtag bilder på Instagram med Nina Syrom. Og så skal jeg bare minne deg på å fylle ut et teknikkark, og så sette inn i ringpermen din, sånn at du får opparbeidet deg biblioteket ditt over dine sømmer. Vi ses!